Tusen takk for innbjørnsen til å slippe handa og så trådene til står her. Jeg har skrivet deg ned her. Og først og fremst enda for takka for at jeg slipper handa virslønene. Og som det sikkert vet at de fleste kan si det på en som var i leten, en LGBT-ere som er steg i 8 og bæst for javnrattenden for minnelodabølgen som LGBT-ere gjør i førgen. Hvordan er javnrattende? Hvordan det vi tog? Vi har jo en javnstøv i førgen. Hon skal beina bort alla misbund med knækinen. Men i hese lovene, ta sipa vi til kinen som mann eller kvinne. Vi vet at vi til førgen har en minnelodabølt av LGBT-eren, og hesten bølgeren, ta vet at vi til hadde nevnt det med landet, i paragraf 260b, om ikke annet så åpenleis. Jeg synes ikke inne på det som er nevnt av underfarne røvere, men det er nevnt av noen allmenne myndelager. Det er om ikke en bladstempling, så i minst er det en allmenn avstand av at bølgeren er til. Barack Obama, han er slåfrontet på en ekvann måte, men med annet han i mai 2012 en offisiell artikel nevnte same-sex marriage. Og nå aktuelt til å bombardere ned noen via State of the Union Address, som var i januar, han nevner ordet transgender. Det er jo selv om ser jo, og kanskje ikke en ekvann, men det er størst framsting. Vi vet at minnelodene LGBT-er er en liten minnelod i atter til transpersoner. Transpersoner, tverkjent, er for ojavnrett i førgen og i nekvån langt omkring oss. Vi, til å si samfunnet, vi har haft nekvån veldig oss vi at kvinner har samme rettende som menn. Så det skulle vende oss til at samkjent har rett, samme rett som hinkjent. Og nå skal vende oss til at tverkjent eisen har samme rettende. Det kjennes helt ørskjemlande for omkring. Hvor er det så riktig å gå der? Vi vil jo så feien sette folket på oss. Men hvor skal akkurat mennesker videre defineres det av hva det har mellom beinene, heller enn hva det har mellom ørene? Hvor er det så avgjørende hvordan vi liv akkurat liv, om det er maver eller kvinner? Og i Thailand, her er dette dømes allmenn godkjent av triakinn, katoi, eller at jeg ganske minne pene ladyboys. Danmark har jo faktisk nylig finnet avtale i en Amnesty International rapport for å diskriminere transpersoner. Til at danske staten har nødt transpersoner, og nødt for å gå transpersoner, som yngste fysisk eller juridisk kynskifte at lade seg kastrere eller sterilisere. Til setter transpersoner i en overrymelig støve. Avtalen fra Amnesty fikk Danmark å brøyte lov i Øtsjnum, så at tid bør nå til transpersonen å brøyte juridisk kyn, uten å fraskrive seg muligheten å få sin egne biologiske bøtten. At transpersoner som velger livet som et annet kyn, enn til kynet de var registreret som ved føring, har vært rettelig nytt navn og personnummer, og det var en selvsagt rett. Det burde ikke være nøyet å lete seg skorvedgjørst for å finne den retten. For skal en transpersoner ikke ha fått en avgjørende rett i egen kropp? Et av minnelåda bølger er for misfunnet i sjåkjen. Vi kan bare få så stort etter søvnene som under ørenverdelpartiet. Vi kjenner jo alt til det rævlige jødatøyningsene. Minne kjente kanskje, og var oppe med hesten håp, er det kanskje mer kjente nærestenes, at samkjente menn var i eisen forfylt. Jødene fikk sånne støttene, samkjente mennene skulle bli en ljøsere enn trykant. Og etterfylltjent etter annan verdelpartiet, så var ST mannaretten da sottmannen samtykte. Og her var også sett at alle mennesker har rettende. Tøy, det er mennesker. Etter så at eisene galtan for det mennesker og er LGBT-er. Vi vet fra mitt land europeisk omkannigon at LGBT-er er for vannbud i arbeidsmarknaden. Særlig er det minneloten og i LGBT-minnelotene transpersonene vil være diskrimineret. En kannik med 6.000 transpersoner i EU visste at 23% av dem var arbeidsløs. En av årsakene til dette var at her omsøkene var solgt fra beinavegen til navn, personnummer og opplyst kyn ikke samsvarer. Så her er en strukturell forring for det jevnrette for transpersoner, og i lattelig kunne være løst ved lovarbeiting om politiske viljen er til steder.
Politiske viljen ofta avvirkelig av ragen om samfunnet. Dette kanskje når jeg lærer seg hjemme kommende måneder. Men for jeg venter etter til begynnelsen. Jaunrettende. Vi tar alt samme rett av verre. LGBT-ere eller ikke LGBT-ere. Men vi tar tyvärr ikke så med rettende inn. Og hvor skulle vi lete samfunnet skapte normer og stereotyper kjenslet låter styre? For så jeg vet hvor angstak menneske som dette Et menneske. Og en måte jeg lærer seg strivende leiklåter fra og vi så ikke einstaklingene som mynda bølgen. Og for jeg får det her til, må jeg møte einstaklingene. Sette navn og andlet av. Men dette krever derved for at vi einstaklingene legger navn og andlet til. Og her det du kommer inn. Sofia. Jeg skal lese grunngjøringsene her, og en av dem som først sier øyelig glad for å slippe handa deg til. Og til at jeg skriver her Roland Viruslønnen, Sofia M.J. Høgtensen, virkelig mottakeren av Roland Viruslønnen 2015. Hentan Viruslønnen blir årlig leten til heiers og minne etter Roland Samuelsen, til en mottakere som LGBT-følger meter har givet et lengt og tøyende utkast til strøye for jambudesretten mellom hinkjent og tvøy og tvørkjent i følgen. Samstundet skal vi komme til å videre kaste et jævligt ljós av LGBT-føringer. Esten heier fettler 2015 av Sofie M.J. Jørgensen. Høgnesen, Høgnesen. Det sånne tekster. Hun første tvørkjente føringer, og i allmenn til å stå frem som tvørkjent. Sofia første tvørkjente føringer, og jeg har sagt hun har søve allmenn av brente og i sjåmarsp. Sofia første tvørkjente føringer, som har lov til å føreskare løsninger herfor. Og Sofia første tvørkjente føringer, har kast personligt avlop i leserbrøven til fjølmiddelkærnevntene, og finner vi alle sine kærne. Sofia har gjort sagt fra sine personlige fer fra mann til kvinne. En fer, og ikke enn kommet enda. Sofia har sommerleis barst for bedre kåren, og vittjer mulighet for First Virgin. LGBT-følger takker Sofie for henne utkast til okkara fellespartiet for større jamretten til følgen. Du en av okkara hetron. Alt du står å si, her noe resumé av alt det som jeg har gjort. Og da jeg fikk å vite fra LGBT-fergen at jeg finner etter høyren, så ble Månland grønnapskild mange år. Og jeg veldig Månland gjør at finner etter større herreklappe fra LGBT-fergen og jeg smelt i årst. Så alt til å større amnesia. Tusen takk for at vi får begge lengt frem etter.